Hei. Det er fredag igjen, og det betyr en ny tur Norge rundt. I dag starter vi i Bodø, hvor vi skal få møte en noe spesiell politibil. Bilen heter Pelle, og mange kjenner nok fra barnetimen. Men nå blir Pelle brukt til å lære barn om trafikk. Du har vel kanskje sett en politibil og møtt konstabelen i si uniform. Men ingen bil er som lille Pelle. Han liker fart og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Rikard og har en bil som i kjempeform. Alle stemmer Pelle og kjører på vei og gata. Han svart og litt kvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate. Han kan tenke og fly og tralle en sang. La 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 la. Hei, alle sammen! Hei, hei! Ser vi hvem som her i dag? Hørte du det at han Pelle var? Men Pelle, vi kom jo hit for å gjøre noe fornuftig. Og vi kom hit bare for å stå og prate og si hei og hå. Hvorfor var det vi kom hit i dag? Husker du det? Vi skulle hit for å lære om trafikk. Torbjørn, hva er refleks? Hva er det for noe? Det er noe sånn som man bruker å ha ut på kvelden når det er mørkt og sånn. Nei, det er ikke bare vi er ute! Sånn at bilene skal se oss? Ja. Akkurat. Nei, det blir... Du glade blålys, kan man se unger her, hva? Åge Magnussen, nå må du fortelle. Du har funnet opp Pelle politibil. Hvordan fant du ham opp? Ja, det er jo tilbake i den tida da jeg var i barnehagen på skole. Da så jeg jo ungene sin levende interesse for uniformer og politibiler. Så tenkte jeg som så, det må jo gå an å skape en bil av kjøtt og blod som er bare for unger. Og sånn ble Pelle skapt. Ja, hva syns du om at politiet nå bruker figuren din? Ja, det er jo egentlig bare topp det. Hvis Pelle kan være med og drive forebyggende og holdningsskapende arbeid både i trafikk og andre ting hos politiet, så er jo det topp, synes jeg. Men hva tror du ungene får ut av noe sånt som det her da? Ja, det kan jo være at det blir en myk og fin kontakt mellom politiet og ungene, og det er jo flott det hvis det så er tilfellet. Alle sammen skal få lov å komme inn og besøke han, Pelle. Så, men vi må ta noen i gangen, så ikke alle sammen kommer inn samtidig. Se der! Han stande til Pelle og kjører på vei og gata. Han svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate. Han tenk og fly og tralle en sang. La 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 la. Der kan du se, politiet har også et menneskelig ansikt.